skal vi si noe skikkelig trist? Se her. Det er kjøleskapet mitt. Ikke en dritt av mat. Alarm. Marines, hun en gamesitter hun også, og hun har invitert hele gamesfolket til å komme opp til henne. Dessverre det ikke alle som kan komme, men det blir en god gjeng for det. Veronica dessverre den som ikke kan komme med. Hun skal på holde noen vikingkurs og greier. Hun selger også gamesutstyr, Marines, så det kommer jeg til å benytte meg av, fordi jeg har et litt avansert forhold til slalompinner som ikke har en spiss som man stikker ned bakken, men som har sånn flat fot som vipper. Det må jeg øve på, så det planen i vinter. Jeg må bare naile det, for det sånn at jeg ikke har inntrent den følsomheten. Så ja, det planen, og jeg skal ta med dere. Så stay tuned. Nå det en time til jeg vil hente søsteren min. Så jeg må bare skynde meg og skifte. Og jeg har finnet noen inspirasjon da, fra Vita og Vanda. Om noen skjelettgreier. Så vi får se da, hva jeg får til. Da vi fremme, da Iben nylig fått lappen som har kjørt hele veien til Haveland. Alarm. Det er hun som har hatt en fantastisk Halloween-party med hele games-folket. Og det var liksom en fin avslutning for hele sesongen. Og hun selger også da games-utstyr, som jeg nå har da anskaffet meg. Og man kan jo egentlig starte med lage slalompinner med strømpinner. Man bare stikker i bakken. Men du selger jo da med rund fot, og hva er fordelen med det, Mari? Altså, når vi og rir i utlandet og sånn, så driver vi jo med pinner som ikke settes i bakken. De ser ikke helt sånn her ut, men de har en sånn gummifot, og i utlandet så koster det ganske mye å kjøpe sånne. Så vi har laget en litt annen variant, som litt billigere. Ja. Det gjør jo at det blir ganske like de vi skal rive med konkurransemessig da. Ja, følelsesmessig. Ja. Ja, for de kan velte lettere nå som de ikke sitter i huden. De gjør jo det. De er jo veldig lette, men nok til at man kan rive med dem. Også tønner, men Mari lager da med overflate. Hvorfor det? Hva er fordelen med det, Mari? Det er fordi den tønna her, den har egentlig riller på seg, så hvis du skal liksom sette ned isbokser eller flasker, så kommer den til å velte med en gang. Ja. Så vi lager en flat overflate, sånn at det skal liksom bli lettere å sette på ting. Ja, og man kan få skaffet alt av gamesutstyr hos deg. Det kan man. Ja. Hvor går man hvis man skal handle? Man kan gå på Facebook, finne meg på Facebook, eller man kan sende meg en melding. Ja, Mari. Eller ringe. Mari Næss. Ja, jeg har jo flyttet, så nå sitter jeg mot en murvegg, fordi hele huset, når jeg er i gamle huset, er helt tomt, så det er liksom ikke noe å vise. Men det jeg vil si, at jeg synes liksom det er litt deilig å ha sesongen litt sånn ferdig, fordi det har liksom gått opp og ned. Og det med slalompinner, det irriterer meg helt. Jeg blir mongo av det, av å tenke på det. Så det må jeg prøve å være. Og så vil jeg gjerne snakke til deg, dere, dem som har lyst til å prøve Mountain Games. For dere kan faktisk finne oss på Facebook, hvis vi går inn på den gruppen her. Og har du noen spørsmål, så still gjerne til oss, for da er det flere games-ryttere som gjerne vil bistå med hjelp.
Og vi er også på Instagram. Sjekk det ut. Og der legges det også ut når det er trening og hvor. Og nå har det nylig kommet trening i Trondheim. Så er du rundt der og har lyst til å prøve, så sleng deg på. Jeg har ikke noen treninger, jeg har ikke tid. Men det er mange andre gamesyttere som er veldig dyktige og flinke, som har ridd i mange, mange år, og som kan hjelpe deg godt i gang. Så sjekk det ut, og så vil jeg bare ønske deg en herlig, flott, fin vintersesongtrening for oss videre. Ha det bra! Mm-hmm. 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 Mm-hmm.